Nei, men har du tatt med berolig der da? V75-kupongen skal komponeres når Gunnar Kverne og kompisene samles nok en fredag. De kommer jo igjen hver fredag, så de må vel drives antageligvis. Det er jo litt trivelig å ha litt folk her. Det kan jo være påkjenning noen ganger da, selvfølgelig, å få de her opp her. Det går stort sett bra. Så har vi forandret da til en bankers, og det er i første avdeling på nummer 7. Indoor Voices heter dyret. Kompis Gunnar Gjelsås prøver å finne ut av V75-rebusen. De travel opp sier at det var rykket til helenkel seier. Jo, den bør vi på denne, tenker jeg. Det får vi se om vi, om hvordan det går. Vi håper vi lykkes. For nå er det på tide, det er nemlig lenge siden vi har hatt 7 riktige. Ja, den kommer til å vinne jo. Som faren Knut og hans far før det har det blitt 10 år med kjærlighet til hesten og travsporten for Gunnar Kverne. Både bestfaren min og faren min har jo drevet med travsport og, hest i arbeid og trav og travkjøring på helgene. Og sånt. Det er barnebarn som tusler rundt bordet her. Ja da, det er jo 6. eller 7. generasjon på gården vel. Ja, 7. Ja. Jeg er godt forberedt, sier Hamre. Men... Vi kjapper enda på siden her nå. Her blir kvalet kvik her i beina. Ja. Nå har amatørtreneren klart å kvalifisere 2 hester, Toyo-prinsen og Finnskog-fokus, til kaldblodsløpene på Vincennes kommende torsdag og søndag. Det skal bli veldig moro i hvert fall. Vi greier nå å få kvalifisert dem inn, så da er det vel berettiget å starte selvfølgelig. Så det skal bli moro. Den sjansen får jeg vel bare en gang antageligvis. Finnskog-fokus er dessuten en hest Gunnar eier selv. Det er jo moro at du har greid at du eier hesten og får kvalifisert den inn og sånn. Det gjør jo alt selv med det, uten å kjøre løpet. Da, så det skal bli veldig moro. Mm. Hvordan ser du på mulighetene når vi kommer ned dit? Nei, det tør jeg ikke ha noen formening om, men han er jo i form. Så hvis han bevarer den formen, så må han jo være med å kjempe han som alle de andre. Uansett blir det en opplevelse for livet å besøke storstuen Vincennes og det flotte treningsanlegget Grosbois for første gang. Jeg har vært i Frankrike, men aldri på Grosbois og Vincennes. Aldri. Jeg håper det blir trivelig. Det blir vel å være der på hestesenteret da, så gå rundt og kikke og kjøre litt med fokus på det jeg gjør. Hvis jeg tør ned på det da. Har du vært? Hvis du tør, ja. Ja, jeg må jo det da. Her er andre forslag. Skal vi sette på Hamre, gutter? Special Envoy. De har sett med på. Okay. Torbjørn har talt. Vi fikk jo en V75 på Sørlandet, var det vel? Den ble ganske stor, da, i vår målestokk da. Det har vi jo levd på lenge nå. Det er jo på tide å få fornyet den. Så var det helgens bong da. Drømmen lever, på tide å ta noen valg. Nei, da må vi høre med guttene, hva landet vi egentlig på? Da kjører vi åpent i første avdeling likevel, og så kjører vi inn en ny bankers, det blir nummer 8, Sunrise Yankee. Opplest og vedtatt.